Jeg kommer I hvert fall til å se bedre ut enn han der. Du sikker på det? Det første gang I historien gjør det I hvert fall da. Let's go. Det den stygge halvbroren til Justin Bieber. Jeg har ikke spilt fotball. Jeg spilte en gang I fjor. Og da klarte jeg så vidt å få ballen til å løfte seg. Da var det like dårlig som Ruben. Etter hvert så blir det så om å treffe nederste stanga til venstre. Trenger bare være ikke like dårlig som Preben, så går jeg videre. Excuse me. Thank you. Det faktisk ikke greit.